Nå skal det handle om noe som jeg synes var litt nifst da jeg leste om det. Det er Ingvild Hellstrand, stipendiat i Nettverk for kjønnsforskning ved Universitetet i Stavanger, som skal i ilden. Hun jobber med det posthumane, og hun skal snakke om den posthumane kroppen med stål i ben og armer. Er dere spent? Som ble sagt, så jobber jeg med et doktoratprosjekt som heter Passing as Human. Og jeg er opptatt av hvordan, eller jeg jobber med representasjoner av det jeg kaller for posthumane kropper i science fiction. Og jeg bruker science fiction som en analogi eller et analogisk rom for en annen type virkelighet der man får tar opp viktige spørsmål i forhold til kropp, som jeg er opptatt av, og særlig hvordan disse posthumane kroppene utfordrer og forhandler forståelser av menneskelighet, eller det menneskelige i vår senmoderne tid. Og jeg mener at science fiction på mange måter har ligget et stykke foran den virkelige verden, og at de derfor er et godt parameter på noen utfordringer som vi har i vente, og noen som vi står midt oppi. Men det aller først og først, hva er en posthuman kropp? Et toneangivende eksempel fra science fiction er selvfølgelig Mary Shelleys Frankenstein, der Frankensteins monster er sydd sammen av mange forskjellige kroppsdeler og vekkes til livet gjennom elektrisk sjokk eller elektrisk puls. Så man kan si, sånn grovt sett det begynner med, at en posthuman kropp er sammensatt av teknologiske og organiske komponenter, og at den veldig ofte blir til gjennom, eller at den ikke blir til gjennom tradisjonell menneskelig reproduksjon. Før sommeren så traff jeg en kollega som entusiastisk kunne fortelle om sin ryggoperasjon, der hun hadde fått både Gore-Tex og sement for å forsterke ryggen. Og hun var kjempefornøyd med dette. Er hun en posthuman kropp? Hva med en som mister armen i en ulykke og må få på en ny og forbedret arm? Hva med en som mister puls og må gjenopplives med hjertestarter? Kanskje. Flere og flere mennesker, i hvert fall i den vestlige verden, har bokstavlig talt innslag av stål i bein og armer. I form av nye hofter, forsterkninger etter beinbrudd eller skader. Men det er likevel ingen som vil betvile menneskeligheten med disse kroppene. Så i mitt prosjekt så spør jo jeg hva består en slik grunnleggende forståelse av menneskelighet i? Hvilken rolle spiller kroppsligheten? Og hvem har tilgang til denne type menneskelighet? Men jeg skal gi dere et eksempel fra nettopp science fiction-sjangeren, for å forklare noen av mekanismene som kan ligge bak forståelse av menneskelighet. Så da, hvor mange har sett Star Wars? Bra, det var et godt valgt eksempel, for det var ganske mange. For de av dere som ikke har sett Star Wars-filmene, så har dere altså gått glipp av et eventyrlig epos om kampen for å bevare de gode kreftene i menneskene, for eksempel toleranse, frihet, empati, mot de onde, the dark side of the force, hat, dominanse, ødeleggelse. Samtidig er det også en fortelling om å finne seg selv, hvem en er, hvor en kommer fra. Og dette er da personifisert gjennom vår helt, Luke Skywalker. Hans nemesis er den onde fyrsten Darth Vader, som går rundt i en slags svart maske, svart kappe, plastisk, stiv, mystisk, og puste gjennom en oksygentank, litt som dette her. Han er da han har vendt seg mot den mørke siden av kraften og er prototypen eller symbolet på et avstumpet menneske. Både symbolsk og bokstavlig. Han er forbrent, amputert,
han er lappet sammen av disse teknologiske komponentene som holder han sammen, og han må da puste ved hjelp av en maskin. Og en god del svart plast for å holde seg sammen. Og Darth Vader sin posthumane kropp er skummel og ganske fremmedgjørende. Og denne pustingen går jo igjen som en noe som truer, et symbol på noe som truer det menneskelige, the dark side, den andre. Og til å begynne med i dette filmiske universet så er Darth Vader Luke Skywalker sin rake motsetning. Han symboliserer fremtidshåp for menneskene og troen på at mennesket vil gjøre godt. Men Star Wars kompliserer jo selvfølgelig motsetningene, som enhver god fortelling gjør. Og for de som nå er blitt så grepet av fortellingen at de har lyst å se filmen, spoiler alert. For det første så viser det seg at Luke er Darth Vaders sønn. Altså ikke en motpol, men et avkom. For det andre så mister Luke også en arm i en duell med nettopp sin far. Noe som bidrar til å understreke en likhet mellom de to. Og som da truer Luke sin identitet som håpet, det gode mennesket. På et veldig kroppslig nivå. Men så skjer det noe interessant. Fordi selvfølgelig Luke er vår helt. Så han blir selvfølgelig reddet og pleiet tilbake til helse etter tap av blod og arm. Og han får en ny arm. Og nå kommer jeg til poenget. Vi som publikum, vi får se Luke sin nye arm. En naturtro kopi av den armen han har mistet. Det er en scene når han blir siste hånd på verket da, på hans nye hånd. Et kirurgisk medisinsk rom. Han ligger der, og du ser en luke som er åpen. Det ser ut som en vanlig hånd, bare du ser teknologien under, og han trekker sammen. Du ser at teknologien erstatter nerver og muskler som er den vanlige menneskehåndens funksjon. Og hånden ser ut som, og vi blir overbevist om, at det er en ekte hånd. Og denne her scenen er med å understreke den overordnede fortellingen i Star Wars. At Luke klarer det hans far ikke har klart, å beholde sin menneskelighet, selv om kroppen hans får en karakter av noe ikke-menneskelig, noe umenneskelig. Han blir symbolet på en som klarer å forene det teknologiske og det organiske uten at det rokker med hans identitet eller integritet. Altså, at hans menneskelighet er fleksibel. Den er ikke låst i hans kropp. Han er ikke bundet til den kroppslige rammen. Og på denne måten så oppsummerer Luke fire viktige punkter om den posthumane kroppen. Posthumane kropper utfordrer ideen om en naturlig eller normativ menneskekropp som tegn på det menneskelige. Posthumane kropper blir til ikke bare ved fødsel, men de kan komme til å bli til i løpet av en eller annen gang i livet. Altså på ulinære vis. Posthumane kropper kjennetegnes av å være foranderlige, i endring. En trend som jo understøttes av vår tids teknologiske muligheter til å endre kroppene våre kirurgisk, kosmetisk, genetisk. Og posthumane kropper er et materielt og teknobiologisk uttrykk for at det menneskelige da, i seg selv, er fleksibelt og foranderligt som identitet i vår moderne tid. Eller senmoderne tid. Og denne fleksible identiteten er særlig interessant fordi den angår forståelser om muligheter knyttet til kroppslige identitetskategorier, som for eksempel slektskap, kjønn, rase, førlighet, kategorier som peker mot den andre, noe som avviker fra en norm. Så, nå skal jeg avslutte faktisk med å understreke at min forståelse av den posthumane kroppen er to ting samtidig. Det er både en sosial konstruksjon av hva det vil si å være menneskelig i nå, i vår tid, den senmoderne tid, og det er en teknologisk konstruksjon av en teknobiologisk kropp som kanskje vil bli vanligere, og kanskje allerede er mye mer vanlig enn vi tenker over i nå eller i den nære fremtiden. Og en teoretiker som heter David Gray, han har foreslått at vi nærmer oss en tid med en ny
type dialektisk tenkning, der det ikke lenger er tese, antitese, syntese, men syntese, antitese, prostese. Og dette forslaget lover jo for så vidt håp om at vi fortsetter å finne nye kreative løsninger på evige spørsmål om hva er det menneskelige og i fremtiden. Takk for meg. Thank you.